Hva er dine beste tips til å bruke TikTok? Ja, jeg tror det folk må forstå med, og dette er lært fra, igjen, Halvor, Kitchen Jam. Videoer som du legger ut, uansett om det er TikTok eller hva det måtte være, det må ha en verdi for de som faktisk ser videoen, i form av at enten lærer noe av det, at det er underholdende, at det ser bra ut. Altså, det må gi de som ser på et eller annet. Så folk som legger ut at, å, nå tar jeg 100 kilo i benkpress, det er sånn, ah, gratis, good for you, liksom. Men det gir ikke meg noe at en random kar tar dritmye benk, hvis du skjønner hva jeg mener. Så det må ligge i bånd. Så det var liksom greiene jeg startet med, var jo med det i bakhodet. Og så ser jeg, når jeg ser tilbake på videoer fra et halvt år siden, så er jeg jo rabba til å klippe, det går for tregt, det er masse ting jeg liksom kan endre på. Men i bunn og grunn så var det en verdi i det, som gjorde at det fikk noen visninger. Også med øving og tid, så finner du litt hva som funker, du blir flinkere til å klippe, det blir litt tightere, ting blir generelt bare litt bedre, kvaliteten øker, og da vil det gå enda bedre.